men dette bare opp der jeg starta. Hallo folkens! I denne videoen her så tenkte jeg å trekke oss tilbake til barndomstiden. I hvert fall når jeg var barn, fordi jeg gjorde så sykt mye rart når jeg var liten. Ja, for det jeg ser tilbake nå, så er 8-åringer er inne på iPader, alltid fra 8 til 15 år, og alltid fra når jeg var 8 til 15 år. Jeg var ute og klatret i trærne, og jeg satt i hvert fall ikke på Instagram og YouTube når jeg var 13, 14, 15 år. Nei, da var jeg ute. Jeg fikk min første Pixo-side faktisk når jeg var 14 år gammel, så det husker jeg veldig godt. Det var et stort øyeblikk for meg. Pixo, det var for dere som ikke vet om Pixo her, så var det en side hvor man kunne lage hjemmesider gratis. Da husker jeg at når man kom inn på siden min, så stod det liksom sånn, welcome, welcome, så som sånn, welcome to a strip club, eller noe. Men ja, så det var ganske kinky greier. Skriften altså, ikke innholdet. Men det var ikke det jeg skulle prate om i dag. Ja, som sagt, jeg tenkte vi skulle mimre litt tilbake i tid. Jeg tenkte å ramse opp en hel rekke forskjellige småtteri-greier som jeg gjorde når jeg var liten. Og så får vi se om det er noen som kan relatere til det her. Jeg håper det. Håper ikke det bare var meg, så ja. Det første jeg husker, det var den lava-leiken, den som jeg alltid hadde med vennene mine. Vi fant alt mulig i hele huset og bare plasserte det sånn på gulvet. Så var det om å gjøre og ikke tråkke på gulvet. Thumbs up om du også lekte den leken. Uansett hvor jeg gikk, så var jeg redd for å ende opp med døden på nakken om jeg tråkket på den minste lille streken ute på tur. Det kunne faktisk gått hende jeg kom 5 minutter for sent, men bedre det enn å faktisk tråkke på en strek, eller hva sier dere? Eller brus fra lengst mulig avstand opp i luften og ned i glasset. Dette var da en av mine perioder i mitt liv, hvor konkurranseinstinktet slo virkelig hardt til. Når man først hadde et glass i hånda med brus, hvorfor ikke da heller bare blåse bobler? Eller å suge opp brus gjennom et sugerør, for så holde fingeren over og slippe så drikka detter ned i glasset. Hver bursdagfest, ass! Jeg husker alltid, jeg og vennene mine, vi gikk alltid ut for å finne gule blomster, eller smørblomster, som vi kaller det så fint. Og så gikk vi under haka på hverandre for å sjekke om det ble gult, og hvis det ikke ble gult, så likte du ikke smør. Og hvis det da ble gult, så likte du smør. Logikken hadde da ikke funnet en plass i mitt liv, hvor man skulle forstå at om du holdt en ting som var knæsjgult opp under huden, så ble det gult uansett. Jeg burde jo egentlig kanskje ha skjønt det da, dersom det endte opp med at alle likte smør. Jeg har alltid vært en person som har vært skikkelig redd for mørket, for ikke snakke om det her med monster under senga og så videre. Og det her ble jo en ganske stor stoppe for meg hvis jeg måtte på do midt på natta. Og når jeg kom meg inn på do, så pleide jeg som regel å sitte der og planlegge hvordan jeg skulle komme meg på soverommet igjen. Og endte egentlig alltid opp i suksess når jeg til slutt kom meg inn på rommet og opp i senga uten problemer. Bilder overalt, det var en utrolig stor lidenskap for meg i mitt liv. Bortsett fra at det trengte ikke være noen sånne spesielle greier jeg skulle ta bilder av, liksom. Krigen med kjøleskapsdøra var også en stor greie i mitt liv. Hvor langt gikk det faktisk an å dra opp den kjøleskapsdøra før lyset slo seg på? Jeg vet jeg ikke er den eneste som har gjort det her.
Når jeg var liten, så trodde jeg at jeg var annerledes. Jeg lo av andre inni meg, fordi jeg visste veldig godt at jeg var kapabel til å gjøre ting som mennesker ikke forsto, eller som mennesker aldri hadde funnet opp, og så videre. Jeg måtte bare prøve å finne ut hvordan jeg skulle gjøre de tingene først, men jeg visste at jeg hadde evnen til å gjøre det. Magiske krefter, jeg lover dere. Det finnes i meg. Putekrig var en ting jeg likte veldig godt å gjøre, men til tross for min sterke ADHD som barn, så kunne ting gå litt vel hardt ut for seg når jeg ble litt for ivrig. Påvirkning av min ADHD var at jeg kanskje jeg gjorde litt for rare ting som jeg trodde var morsom. Jeg var veldig glad i oppmerksomhet, og det var fryktelig mye av det jeg gjorde som ikke falt helt i smak for vennene mine. Som har gjort dette her, eller som har dritt seg ut på så veldig mange måter, så ja. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å trykke tommeren opp. Trykk også tommeren opp hvis dere kan relatere dere til denne videoen. Så snakkes vi i neste video. Ha det!